wreck my head. What can I do to get through? Hei, jeg heter Anders Sønsrud-Vågen, og velkommen til Tenerife-vlogg. Hei, og velkommen til ukas Tenerife-vlogg. Dagens opplegg er hurtighet og spenst. Og vi har faktisk allerede hatt en økt. Det er bare litt sånn rolig løpetur og litt yoga. Så heng med og se hva dagen bringer. Just know I'm calling out your name. Can't put a price on love. Ja, da er vi akkurat tilbake fra nyøkt. Vi hadde en ganske god hurtighet og spennstøkt. Det var veldig bra. Vi hadde med oss Martin Olin. Her fikk testet farten opp mot habile fotballspillere, så det var godt. Blir det mat? Får det godt. Konklusjon av det her. Du gjør det ikke til kalva engang. Ok, oppsummering av dagens mat. Det var fryktelig, fryktelig svagt. Det tok 1,5 timer før vi fikk en tallerken med 1 kyllingfilet og 10 ish pomfri. Så det var svagt. Hva synes du, Lars? Det var dårlig greier. Ja. Kort oppsummering. Dårlig greier. Fryktelig dårlig. Men nå skal vi videre, for nå skal vi ha surfing. Surfing kan bli gøy, men det har vært litt sånn små ugent nå, så det kan satse på at det blir bra lær. Ja, oppdelt fra dagens surføk, helt nydelig, kruset bølgen som en gud. Kjell, hvordan gikk den der, Sivert? Ja, det er det der, altså. Det er det. Men, kjønner det ditt, nydelig, helt nydelig. Say hi to the vlog. What are you feeling about surfing? It's smooth and incredible. Okay, and you, babe, what are you thinking about the surfing? Because you deal with good surf. Amazing experience. Okay, well, you know now the experience of the guys. Let's go. You really welcome to doing surfing in Blackstone. Back to studio. Surf school. Yeah. Okay. Hoppa I duschen. På med finstassen. Nå blir det kina mat. Så kos oss litt på restaurant. Så snakkes vi. Fra dagens Kina-restaurant. Helt nydelig, og det fra krem. Sivert, hva synes du? Mye bedre enn lunsjen, hvertfall. Lunsjen var krise, altså. Jeg var dødt. Men det her? Veldig bra. Nå kan du legge oss til Kina-restaurant. Ja, da første dag I Tenerife ferdig. Det har vært en bra dag. Startet dagen med litt rolig joggetur og litt yoga på beachen. Etterfylt av spenst og hurtighet. Det var egentlig veldig bra. Og så hadde vi en dårlig lunsj. Den var tafatt og fæl egentlig. Og så smalt vi til litt surfing. Vanvittig kult. Og så har det egentlig bare vært laxen. Tatt det rolig. Spise en god kinesisk middag, så heng med, så ser vi hva det blir I morgen.